I dag så har vi vært i Hurdal og blant annet gått gjennom en hinderløype. Hvor de har satt opp en del hindre både i bredden og i høyden som hundene egentlig kunne gått under. Men de er lært opp til å være, eller i hvert fall tenke at de er 2 meter høye og 2 meter breie. Så de skal da lede oss forbi hindre som de selv kunne passert. Så det var litt utfordrende i starten, både for min del og for hans del, men det gikk veldig bra etter hvert. Dette er litt skummelt, altså. Skal vi hit? Nei. Hei! Nei! Fin vei. Han var bare fant ut, han hadde lyst til å snuse. Ja. Og så har vi i tillegg gått litt inne på Hurdalssenteret, og blant annet er det noen steder hvor det er en del dørkarmer. Så vi øver på at han skal passe på å gi meg nok plass, så ikke jeg går rett i de. Og det går bedre og bedre. Så da bruker jeg det lille restsynet jeg har til å korrigere han på det. Sånn at når vi kommer ut i sola eller i mørket hvor jeg ikke ser det, så forhåpentligvis så husker han om det da. Nå finner du ut hvor er karmen. Ja. Sånn? Når du okay. Finner ut hvor karmen er, så går du ikke ned før han har dratt seg inn til venstre. Ok. Ask, pass på foran. Og så skal han, kjenner du han? Åh, så flink gutt! Veldig bra! Åh, så flink! Og så er det høyre. Og nå så har vi dratt til et byggefelt i Hurdal, hvor vi har øvd på å gå på landevei. Det blir litt annerledes i byen, for det er ikke så mange kanter å forholde seg til. Så da skal man bare holde veikanten, og så skal man markere sideveier. Så det er også veldig spennende. Ask, rolig. Bra. Og hold kant. Her er det ikke så mye trafikk, men det er veldig mye barn og hunder i forskjellige hager og andre ting å være opptatt av, så det er mange distraksjoner. Så det er også veldig viktig å øve på. Ask, rolig. Flink gutt. Bra. Ask og jeg, vi blir mer og mer kjent med hverandre, sånn at desto mer vi går sammen. Og nå har jeg våget å gå litt mer i sele med han også inne på senteret og ut til luftegården og sånn. Og desto mer vi gjør det, desto mer skjønner han min måte å snakke på. Så desto lettere blir det. Og så er han litt sånn vims og ja, må jeg virkelig det? Men da må man bare være konsekvent og litt tydelig og så gjøre det om igjen. Så det er øving, øving, øving. Flink gutt! Ikke snus! Følg med. Jeg vet det er mange som går med stokk også når de går med føreren, men jeg har valgt å prøve å ikke gjøre det nå, så får vi se om jeg velger noe annet senere. Men det føles veldig bra når jeg går sammen med Hilde og får erfare hvor mye han faktisk har lært og hvor flink han faktisk er i jobben sin. Så det gir meg en utrolig trygghet også. Ask, apport! Kom fort! Det jeg synes er veldig gøy å se er at alle på kurset her ser ut til å ha fått hunder som matcher dem veldig bra. Så der synes jeg førhundsskolen har gjort en kjempefin jobb, og jeg føler også mer og mer at Ask han er helt riktig hund for meg i forhold til lynne og personlighet og hastighet og alt. Så det er så godt å føle på, og etter hvert som vi blir mer kjent og tryggere på hverandre, så tror jeg dette blir kjempefint.